Altså stjerner Ole Sæter av ballen. Det godt gjort. Han skyter! Og Ole Sæter skårer! Ja, det tok han 10 minutter, og så fikk vi en Ole Sæter spesial! Nå her er vi. Ole Sæter er en nydelig vending. Tar med seg Carlo Holse. Han går inn i banen. Han velger den, ja! Se på det! Ole Sæter igjen! Det kontringen sin! Fra Pereira. Og der er det, det skjer igjen! Umiddelbart! Ole Sæter, han er så viktig for dette Rosenborg-laget! Allerede skåret ett mål, Ole Sæter, og så setter han den sikkert i hjørnet. 2-2 på Lerkendal! Sæter mot Haikin. Sæter mot Haikin, og det er 1-1. Ole Sæters femte skåring for sesongen. Den andre på straffespark. Kjetil Haug til massiv pipekonsert. Han lar seg ikke affisere. Setter den kaldt og rolig, Ole Sæter. Skjelbred til Skarsheim, stikkeren og avslutningen, og utligningen på Lerke.